Hei, og velkommen tilbake til min kanal. I dag så har jeg tenkt å vise dere hva jeg har fått i tannlegen i premie etter jeg har vært hos tannlegen. Så kan jeg vise dere hva jeg fikk. Dette er en firfisle. Den er veldig, veldig kul. Har du sett den der? Den er skikkelig kul. Den var litt søt, synes jeg. Jeg ser ut som i fly, liksom. Litt på en måte som fly. Ja. Det kan se ut som i fly, folkens. Og se hva jeg fikk, da. En firfisle. Ja, så jeg fikk en endelig ny firfisle. Den var litt stilig, synes jeg. Den synes jeg faktisk var litt sånn... Litt søt og litt stilig. Det var veldig fin. Ja. Så ja. Så ja. Så dette var det jeg ville si i denne videoen. Så vi snakkes i neste video. Om ikke så for lenge. Ha en fin dag. Det har gått veldig bra hos tannlegen. Så jeg har fått denne. Så det var det jeg ville si i denne videoen. Så tusen hjertelig takk for at du så på denne videoen. Så snakkes vi i neste video om ikke så for lenge. Ha en fin dag. Ha det!